President, I innstillingen så det tverrpolitisk enighet om at kommunene skal få et medfinansieringsansvar for de utskrivningsklare pasientene, men det ikke enighet om hvordan dette skal gjøres. I innstillingen og i meldingen så kommer det helt klart at regjeringspartiene har tenkt at kommuner eller sykehusene skal få kutt I sine budsjetter, tilsvarende det som de har utskrivningsklare pasienter I dag. Helseforetakene sa I høringen at det ville innebære at de måtte legge ned tilsvarende når det gjelder sengeposter. I dagens Aftenposten så leser vi om Edith Smith på 87 år, som ble skrevet for tidlig ut av sykehuset og døde som følge av de skadene hun fikk hjemme. Jeg redd for at det opplegget som regjeringen her legger opp til, kommer til å føre til at enda flere, spesielt eldre pasienter, blir for tidlig skrevet ut av sykehusene, uten at kommunene er gjort I stand til å ta imot disse pasientene. Hvordan har regjeringspartiene tenkt at sykehusene skal forholde seg til at de får kutt I sine budsjetter som følge av denne ordningen som regjeringen legger opp til? President, jeg velger her å ta med meg erfaring fra noen års oversikt og interesse for sykehustjenestene. Hvis vi går noen år bakover, da sykehusene var preget av svært store underskudd, så var det vanlig da en sykehusdirektør ble spurt om hvorfor ikke dette lot seg rette, at man hadde så mange utskrivningsklare pasienter som var en så stor utgiftspost på sykehuset at det forklarte underskuddet. Så noterer jeg meg at I høring var representanter fra de samme sykehusene nå kommet til den vurdering at det å ha mange utskrivningsklare pasienter ikke nødvendigvis hadde noen særlig kostnad for dem. Jeg tror nok det en forberedelse på en diskusjon om hvilket uttrekk som vil være riktig. Jeg deler representantens bekymring for at pasienter ikke skal bli skrevet ut for tidlig, men når man ferdig behandlet, det bedre å komme tilbake til sin hjemkommune og ikke være I sykehuset unødvendig.